klar for en overnattingstur. Vi starter på Vettisvegen opp Mikladalen. Denne veien ble bygd på dugnad av folk i Årdal for å sikre trygg transport gjennom den fremkommelige og rasfarlige Utladalen. Men veien var også en prinsippsak mot kravmentaliteten, og folket stilte opp i byggeperioden som varte fra 1973 til 1977. Resultatet ble en traktorvei på 5 kilometer med 4 bruer gjennom det vanskelige terrenget og opp til Vettigard. Velkommen til stova. Vettigard. Vettigard. Vanvettigard. Det var litt ofte man satt med. Sov i disse. Ja, du har ikke det. Hei, Kolla. Litt vann? Jeg skal høre litt vann. Skal spørre om jeg får litt vann. Hæ? Veien til bunnen av Vettigard. Jeg er helt alene, for alle de andre spiser vafler på Vettigard. Men vi har ikke kort med oss. Så da blir det foss i stedet for. Ser du en bru over der? Nei. Der nede henger bru. Der nede. Rett ned bak buskene. Fossen er lenger inn. Hvor er det der? Første utfordring er den hengebrua. Ja, det er litt over 300 meter over havet. Startet her nede fra ca. 200. Etter å ha vært nede i Vettisfossen. Vi skal 700 høydemeter opp. En av de bratte liene her. Jeg har begynt med litt klyving opp igjen her. Ja. I ura. Det er ikke en veldig godt opparbeidet sti, men det er der. Vis oss veien.
Oi. Det er nesten hvis jeg vet i gav i oversiden. Ja, du åpner på den gangen du gav der, altså. Her ser vi da. Oss to her oppe på 410 meter. Da har vi bare... 470. Er det 880 på toppen? Jeg tror det er 880. Det er noe sånt. Så det var samme å vente. Ja, ja. Det er kjekt. Nelskøy. Det er Utla som renner her nede. Det er mange som får se Vettisfossen så fine farger. Med regnbuefarger. Men det lyser akkurat før vi kom hit, så kom sola frem. Og lagde regnbue i fossen. Her så må vi jo ta ut litt næring. Hvor mange kalorier er det per? Hvor mye er KCAL? Det er snart av pause, men jeg håper vi får litt i grøten. Fin tur da. Har om en... Sånn bruker jeg å henge sammen, altså. Hare turen er ofte finest. It's worth. Jeg tror jeg har ikke vært brattere enn dette på turen. Nå er det bare skog, så vi har ikke så mye utsikt heller. Vi har funnet en plass. Ingeborg har funnet en plass. Da skal vi spise lunsj. Sen lunsj, klokka 6:30. Da ser vi hele fossen. Jeg er litt oppe. Live fra Brentheigen. Brentheigen i Utladalen. Med utsikt for Vettisfossen. Snart er vi overlegen Vettisfossen, nemlig. Her har vi sen lunsj. Man spiser ikke lunsj klokka 6:30, liksom. Men det er lunsj. Det er kulturmatt. Så vi har mye energi, for nå har vi 300 høydemeter til toppunktet. Og så skal vi ned litt, noen få høydemeter, og kanskje en kilometer. Nå ser jeg taket til Vettisgården der. Klatrer vi i ur. Fast sti, men ur er alltid litt tungt terreng å gå i. En bokkeleger terreng. Akkurat det her. Men der var det kjetting. Er det ikke kjetting her? Her har vi en kvist og en grein og rasfar. Blåbær igjen. Jeg er glad vi tok denne ruta, for her var det fin utsikt. Jeg tror jeg sa det på 414 meter også. Oi, hei, naturen tilbake med molter. Ferdig målte faktisk. Hva står det i dag? Noen snakker om hva som er skogen gul. Dette er skogen gul. Så har vi gått opp til over 800 meter og havnet midt i en målte myr. Her er nok til en kopp her. Så vi skal prøve å få til dessert i dag, for vi har egentlig ikke noe spesielt god middag i dag. Det er det enkleste som går an. Hvordan er bordet stappet? Vi kan ikke gå i fjell og ikke ha skikkelig mat, sånn som vi holder på nå. Det er jo... Skal vi nyte smak nå? Da begynner vi å se innover i dalen. Mot Jotunheimen. Klatre opp dit, tror du? Vettis, I love you! Da begynner det å bli litt høyfjellsterreng her. Det er litt deilig. Det må jo være en
de fineste skattene vi har sett nå. Helt alene på fjellet. Ingen i hælene. Ingen følger med oss. Så skal vi overnatte her inne i Dalen plass, der det er en hytte som heter... Ja, dalen heter jo Stølsmaradal. Og hytta heter da selvfølgelig Stølsmaradalhytta. Og den er ubetjent, så da har vi holdt ikke en sjanse på å få den for oss selv. For den er så liten. Og lite brukt, sier den til. Så... Sånne perler må man jo lete etter. Og bak disse fjellene her så ligger Horungen her. I Jotunheimen. Nå henger alt det der så langt etter det samme. Gull. Fordi det er første bekken jeg har møtt, at det er så himla mye mer stigning. Og nå skal jeg drikke som bare tjusen, eller hva heter det på svensk? Mannen er tørst. Da har vi tatt alle høydemeterne i dag. Da kommer vi inn til veiskillet der vi skal gå i morgen. Til Avdalen. Da skal vi gjennom fjellet siden bak her. Nå skal vi vel snart se de hytta her nede faktisk. Det er noe som har teltet der, ser jeg. Støl. Jeg kommer til å foreslå at dette blir bekjent hytta her fra neste sesong. Det går ikke det, ser jeg. Jeg får få sengplass. Har pølse med curry og ketchup og ris. Jeg har kjøpt på kortreismat, men jeg kjøpte den på Coop på Lærdal, oppi Lærdal. Vi finner idyllen i Stølsmaradalen før turen går opp i høyden og ned til Avdalen.